sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video, og ikke minst enda en ny vlogg. I dag så har jeg med meg Kristina. Vi møttes for sånn 3-4 år siden, det er helt sykt. Og vi møttes faktisk da vi begge spilte i Hotel Cæsar. Det er lenge siden. Ja, det er fader meg lenge siden, så det er ganske sjukt. Og nå møtes vi igjen etter et helt år. Ja, fy faen. Det er flaut. Ja, det er det. Et helt år har det gått, men vi har klart å holde kontakten som alltid, så det er dritbra. Hva er planen i dag? Vi skal gå litt rundt i Oslo. Vi skal vise dere vår hometown. Yes, nei egentlig, ja. Keep on watching. Så nå så er vi en liten tur på Tjuvholmen. Vi har knipset litt bilder, og nå tenkte vi oss opp til Operan, fordi det er så sykt fint der. Så om dere ikke er fra Oslo eller ikke har vært på Operan før, så blir jo det litt av tour. Så tenker vi egentlig bare å spise litt lunsj og kose oss masse egentlig, og bare catch up. Fordi som sagt, vi har jo ikke møttes på seriøst over et år. Sist vi møttes var vi på en audition sammen, så det begynner å bli himla lenge siden. Men vi tenker i hvert fall at det er planen, så tenkte vi også svare på en liten sånn Hotel Cæsar Q&A. Så ja, vi tenker da å svare på litt spørsmål fra tiden vi var med på Hotel Cæsar, og egentlig bare, ja, om dere har noen spørsmål, så skal vi svare på alt. Så ja, da tenker vi oss oppover mot Operaen, gjør vi ikke det? Det gjør vi. Kjør da! Masse fine bilder. Jeg har egentlig bare nytt denne fine utsikten, fordi Operaen er så sjukt fin. Det er så verdt å ta turen hit, liksom. Ja, og vi var jo så sykt heldige med vær i dag. Det er bare sånn dritvarmt, perfekt sol. Det er bare sånn freaking amazing. Så yes, nå skal vi egentlig bare ture litt rundt her, og bare nyte resten av utsikten, og så skal vi på kaffe og drikke litt kaffe. Så yes! Sykt digg. Så da er vi på kafé. Shit, det var jævlig nice lys her. Var det? Ja, det så smashing ut. Da har vi bestilt oss boller, og jeg har bestilt meg en islatte, og du har bestilt deg en ismokka. Så nå skal vi kose oss. Ok, så nå har vi egentlig bare gått rundt og koset oss masse. Vi var jo på kafé som dere så. Vi har vært på litt av sånn sightseeing i egen by. Bare koset oss masse i finvær egentlig. Så nå har vi satt oss ned på en benk. Jeg håper lyd og lys og alt er bra, men vi tenkte egentlig bare å svare på litt sånn Hotel Cæsar spørsmål. Fordi jeg vet at sykt mange av dere er gira på å vite mer om Hotel Cæsar, og hva er vel bedre da enn at jeg har med meg en fra Hotel Cæsar. Da kan vi vel egentlig bare fortelle litt om hele vår Hotel Cæsar opplevelse, og hvordan liksom alt startet og alt skjedde. Nei, altså det startet jo egentlig med at vi fikk jo en, jeg fikk hvertfall en telefonsamtale, om jeg hadde lyst til å møte opp på et opptak på Tøyen av alle steder midt på vinteren. Jeg ble ringt i en norsk time, og jeg bare, ja, ha det bra, skipper. Bye, bye bitch! Jeg husker så sykt godt at når jeg kom på første innspillingsdag, var jo du der, men du hadde jo med deg to veninner som du kjente fra før. Ja, sant, sant. Og jeg bare, å fy faen, hvordan i helvete skal jeg klare å bli kjent med dem? Vi klikket overraskende fort og bra. Ja, dritfort. Og så var det liksom, etter hvert så begynte de jo bare å sende meldinger og ringe de av oss som... Konstant. Ja, og det var som regel deg i den sofaen når jeg kom inn døra. Det er sånn egen lukt fra det innspillingsstedet. Det er liksom, kom gjerne en litt sånn gammel hangar, så bare skikkelig snærjen. Ganske heavy periode på et års tid. Ja. Hvor vi var innom egentlig to ganger i uka. Ja, ja, ja. To, tre, ja, ja, om ikke mer. Jeg har så mange fraværsdager, jeg tror det er noe.
Og så det at den fraværsgrensa ikke var liksom inne i systemet da vi var med, takk. Det er en lettelse, for å si det sånn, fordi jeg tuller ikke, men jeg hadde kastet ut. Ja. Jeg hadde 15 fraværsdager og sånn 80 timer eller noe. Ja, alt for mye. Ja. Det var mye, altså. Men så verdt det, fy fader. Så verdt det for en opplevelse, liksom. Så vi to ble jo karakterer. Ja. Vi skulle jo bare være liksom statister, stå i bakgrunnen. Ja, på tøyen, liksom. Ja, på tøyen, og liksom stå i bakgrunnen og Og le litt. Og så, ja, syntes så vidt. Og så ble jo vi karakterer. Mm. Vi ble jo Heidi og Victoria. Jeg tenkte at jeg ble hetende Victoria. Det er sånn der, hva heter det, Hotel Cæsar. Ja, på Wikipedia! Du er der, du også! Ja, jeg har det stygge bildet. Ja. Så hvis dere søker på sånn Hotel Cæsar Victoria, Hotel Cæsar Heidi, så da finner dere oss! Ja, fra sånn første time. Ja, så da tenkte vi å svare på litt spørsmål i liksom forbindelse med Hotel Cæsar. Sånne spesifikke spørsmål. Det er 10 stykk som vi tenkte å svare på. Litt sånn juicy og litt sånn standard. Så, litt begge deler. Litt begge deler. God blanda. Første spørsmål. Hvordan ville dere beskrevet karakterene deres? Jeg spurte da Heidi. Jeg vil nå kanskje se på henne som en litt nøytral karakter. Heidi som karakter, hun sto opp for vennene sine. Ja. Og det var viktig for henne å lykkes innen teater. Og da var det også veldig viktig å ha sine medskuespillere i ryggen. Nei. Men igjen ble jeg kjefta på. Så var Heidi den som gjemte seg. Ja, konfliktsky da. Veldig, ja. Veldig. Ok, så over til min karakter. Jeg spilte jo Victoria Hobson. Jeg beskriver karakteren min som mye av det samme som deg, egentlig. Jeg var jævlig sånn der, jeg tok sjanser, og jeg var veldig ut av den karakteren da. Ja. Veldig sånn der, jeg bare sa ting rett ut, og det er sånn, jeg er absolutt ikke sånn på ordentlig, sånn at jeg tør å bare bli med meg på date, liksom. Det var sånn, ja, det gjorde jeg i serien, og det er bare sånn, hva faen. Ok, så neste spørsmål er, hvordan har dere klart å beholde vennskapet etter Hotel Cæsar? Og det er jo et forbannet godt spørsmål. Ja. Fordi det er jo, som sagt, 4 år siden nå. Faen, det er lenge, altså. Ja, og begge to. Wow, vi har jo separate liv, egentlig. Ja, altså vi har jo så mye å gjøre, konstant. Så jeg tror det har mye å gjøre med interessene våre. At vi begge er veldig sånn, vi står for det vi vil. Og vi er veldig sånn der, stå på vilje da, og viljestyrke. Ja, i sånn sosiale medier kontakt. Veldig. For vi støtter jo hverandres arbeid veldig mye. Ja. Og da er det jo selvfølgelig en positiv ting at vi har hverandre. Backer hverandre og hjelper hverandre. Og det er en stor fordel. Mm. Så prøver vi å møtes når man har tid til det. Men en ting jeg er jævlig stolt over, er at vi har liksom et sånn vennskap at når vi møtes igjen, så er det som at ingenting har endret seg. Det er sånn, det er ikke antydning til kleint. Nei. Det er ingenting anspent. Det er bare sånn her, det er som at vi var på set i går, liksom, og bare hei! Og neste spørsmål, det er jo da, hadde dere vært venner om dere ikke hadde spilt i Cæsar? Det er litt vanskelig å svare på, fordi det kan godt hende det hadde kommet opp noe annet som hadde gjort at vi møttes. Absolutt. Fordi våre veier har krysset hverandre. Som vanlig. Ja. Veldig ofte, liksom, mye like skuespilleroppdrag. Ja. Og vi har møttes på auditioner, vi har liksom tatt auditioner sammen. Ja. Så jeg vil ikke si konstant nei. Nei. Men det hadde nok tatt litt lengre tid. Ja. Jeg tror det var liksom meningen at vi skulle møtes og finne hverandre. Ja. Ha holdt av en grunn. Ja. Alt skjer for en grunn! Hvilke hovedkarakterer gikk dere best overens med? Jeg tror vi begge er enige om at det er Jakob. Han som spilte Bo. Bobe! Han begynte faktisk samme dag som oss. Det var veldig merkelig, men han fikk samme scene samme dag. En skikkelig sprudlende positiv type. Ja, som bare, du blir glad av å komme inn på set og møte Jakob, liksom. Så veldig. Shoutout til Jakob, if you're out there. Har ikke glemt deg, skjønner jeg. Har ikke glemt deg. Hvordan var det på setet? Ja, hvordan det var. Godt å blande. Godt å blande. Generelt setet med den lille familien var jo alltid hyggelig. Amazing. På den andre siden så tok det mye tid. Det var mye venting, og det er det jo alltid under opptak og under produksjoner generelt. I den bransjen så må du være tålmodig, for å si det sånn. Ja, dette i seg selv, alt sammen foregår jo i samme rom. Vi bare flytter på oss mellom vegger, og så plutselig så er det en ny scene, liksom. Ja. Så det var alt har med vinkler å gjøre, og bare sånn. Men sett generelt, veldig gode minner og opplevelser. 10 av 10. Ja, og neste spørsmål er, hva er deres beste minne? Åh, det er så mange! Det er vel noe som skiller seg ut? Jeg tror den scenen hvor jeg spilte med Jakob og Georg i bursdagsscenen til Jenny. Hvor du klikket? Ja,
jeg klikket mildt sagt på Georg. Det var rundt at han og Sofie da, eller ja. Liksom Jenny og Kai, hadde litt konflikter. Og han hadde lagt ut nakenbilder, eller? Ja, det var masse rart ja. Som skjedde. Og den ene scenen da, så klikket jeg helt, og jeg hadde bo i ryggen. Og jeg har aldri ledd så mye under opptak i mitt liv. Mitt beste minne, det så sjukt mange, men et av dem vel da jeg... Da jeg klikket, det så jævlig morsomt å bare få en sånn der ja, rage som, man har inni seg. Som ikke vanligvis kommer ja, ut. Som bare sånn, du kan bare gi alt, fordi det det som gjør scenen ja. Bra. Så det var vel da jeg klikket på en av massørene da, på Hotel Cæsar, som hadde en greie med Jenny. Og jeg klikket på han, for han ble en jævla dusje og lalala. Og jeg klikket på han og bare... Fikk bare skrikende trynet, og det var så jævlig deilig. Er det noe dere ikke likte? Ja. Altså, det jo alltid noe man ikke liker. Og, men jeg tror kanskje det som har satt mest spor for oss er... Altså, vi alle har dårlige dager, liksom. Ja. Men når det var dårlig dag på set, da var ganske mye dårlig. Ja. Og det var ikke så veldig hyggelig, ja, liksom. Det var litt... Mye is mellom skuespillere og statister og crew og alt. Det var litt chille, da. For de sier det sånn. Det var kanskje det vi likte minst, er vi enige om. Ja. Blir dere gjenkjent på gata? Jeg har ikke opplevd det så veldig mye. Det har liksom vært et par ganger hvor det folk som sånn, har jeg sett deg før, jeg føler du veldig kjent. Og så selvfølgelig når det gikk på TV og sånne ting, så var det jo lettere for folk å bare, åh, har du vært på Hotel Cæsar? Jeg så deg på skjermen, liksom. Ja. Men sånn å bli stoppet på gata, det har ikke vært meg så mye, det har vært mest deg. Ja, altså, jeg, i forbindelse med Hotel Cæsar, så var det også som du sa, det var veldig sånn, åh, har du vært med i Cæsar? Jeg har sett deg der, og når jeg liksom overleverte urinprøve på legekontoret, i det begge holdt i koppen, så bare, har du vært med på Cæsar? Jeg bare, åh, fy faen, this is awkward. Så gjenkjent på grunn av YouTube, da, ja. I hovedsak. Ja, har dere noen Hotel Cæsar-rekvisitter? Jeg har Hotel Cæsar morgenkåpe og drikkeflaske. Jeg har ingen, men plutselig så var jeg hjemme på fors. Og så gikk jeg på badet, og da var tannglassene Hotel Cæsar-kopper. Det så jævlig random. Det kjempe random, og ja. Da måtte jeg jo høre hva er historien til denne koppen. Og det var rett og slett lagetømming på Hotel Cæsar, så var det ikke noe gøy engang. Stemmer. Det var fortsatt jævlig lettis å se at ja. Der sto det tannbørseglass med Hotel Cæsar. Og du bare representer! Ok, og så har vi kommet til det siste juicy ass spørsmålet, og det er, oppstod det noe romantikk på set? Vel, jeg hadde jo kjæreste, Sondre, ja. Så for min del så var, altså, jeg ser jo ikke på andre gutter engang. Vi har hatt øynene våre på andre gutter under... Mer exakt, ja, under innspillingen. Men jeg spilte jo til og med omtrent i et forhold med Kai, som er en av, de, altså en av hovedkarakterene i Hotel Cæsar. Ja. Men altså... Jeg tror altså det så lett å liksom se på film da, og serier og tenke at å fy faen, dem to må jo ha funnet tonen på ordentlig. Men når du merker hvordan kjemien kanskje egentlig er på ordentlig, så blir det sånn du kan spille shit ass forelsket, og på ordentlig så er det sånn... Dette er ikke helt det. Min greie liksom. Nei. Nei. Så nei, det oppstod ikke noe... Ikke med for oss hvertfall. Nei, men... kanskje vi vet noe? Det var egentlig... spørsmålene. Kristina her har jo også en YouTube-kanal, så dere må sjekke ut den. Jeg linker til alt av liksom sosiale medier og sånn nedenfor i infoboksen, så kan dere sjekke ut, ja, subscribe og ja. Så da kan dere sjekke ut hun og hennes videoer. Da skal vi ta farvel. Ja. Det var superkoselig. Ja. Det blir ikke lenge neste gang. Nei, herregud. Gleder dere. Vi skal finne på mye sprell. Ha det! Hallo alle sammen. Da var jeg tilbake hjemme igjen. Klokka har faktisk blitt så mye som 9. Og jeg har endelig kommet hjem fra byen etter en sykt koselig dag. Etter jeg og Kristina dro fra hverandre, så filmet jeg ikke noe mer. Men da møtte jeg mormor og lillesøstre med Emma, som kom inn til byen. Fordi vi skulle på kino og se Mamma Mia. Og jeg ser den nå for andre gang, og Emma ser den for femte gang. Så... that's crazy. Altså, den var like bra denne gangen. Mamma Mia 2 er virkelig en film verdt å se. Den er helt fantastisk.
fantastisk, og jeg bare, jeg har ikke ord for hvor mye jeg elsker den. Så om du ikke allerede har sett den, så vil jeg virkelig anbefale dere å sjekke ut den. Jeg håper at denne vloggen var i hvert fall litt innholdsrik, og at den var litt spennende å se på. Men gi den i hvert fall gjerne en tommel opp, legg igjen en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Dagens kommentar er fra Julie123 som skriver: Som jeg elsker serien Du forklarlige, elsker kanalen din, Victoria. Du er verdens beste YouTuber, og du er en stor inspirasjon for meg. Håper du svarer på denne kommentaren, da hadde jeg blitt superglad. Tusen hjertelig takk, verdens nydeligste jente. Så det å høre at man er en inspirasjon betyr seriøst absolutt alt for meg. Så tusen hjertelig takk. I love you! Nå tenker jeg egentlig bare å gå og fjerne sminka, som er rimelig sliten. Får jeg meg noe mat og hoppe til sengs. Så ja, jeg håper alle får en fantastisk onsdag videre, og at dere koser dere masse. Og så snakkes vi veldig, veldig snart igjen. Ha det!